Velkommen til podcasten Et Fett, en podcast fra Rode om kosthold, trening, helse og vektkontroll. Mitt navn Henning Holm, og jeg gleder meg til å ta deg med på en reise gjennom livsstilsendringsverden med aktuelle gjester. Velkommen til ny episode av podcasten Et Fett. Henning på plass som vanlig, og Halvor har fått nok en karantene. En uke av, og da kommer du inn i stedet, Karoline. Ja, jeg følte at med tanke på dagens tema, så var det greit å gi han en uke lenger karantene. Ja, to kampers karantene, så vi sier i fotballen. Sikkert noen grove vitser og noe sånt. Det er sikkert det som skyldes karantene, da. Tror du ikke det? Definitivt. Ja, jeg vet ikke helt spesifikt hva vi boket han for, men ja, dette han er ute. Dette får vi finne ut av. Bra, vi har jo oss to i dag, og så har vi en gjest, og så hadde vi dette fine tema vi snakket om sist med overgangsalder. Der har vi fått veldig mange positive tilbakemeldinger, eller utelukkende kun positive tilbakemeldinger. Ja, veldig mye utrolig hyggelige ord, ja. Og spesielt fordi Lill Jorid var så ærlig og åpen om det hun, om hennes erfaringer, det har vi virkelig fått utrolig mye positive tilbakemeldinger på. Det har vært veldig greit, eller veldig gøy. Ja, og så tenkte vi at siden dette er så populært å snakke om, og siden at det kanskje ikke er så mange som har snakket om det i podcastformat, hva vet vel jeg, men i hvert fall ikke til våre lyttere, så tenker vi at vi kjører en dobbeltepisode. Vi kjører dobbeltepisode. Her tror jeg vi fortsatt har ting vi ikke har fått kommunisert eller snakket om ennå, så vi har definitivt mer å gå på. Ja, så vi har med oss en gjest i dag som skal snakke om dette temaet, og dette er en type gjest som jeg faktisk har jobbet med på flere typer saker, men jeg har aldri møtt henne in person. Nei, det var jo litt artig å se når dere hilste på hverandre nå, for det er sånn at dere har vært i mange saker sammen og sett hverandre gå seg inn mange ganger, men aldri sett hverandre IRL, som det heter da, in real life. Så det var først litt sånn håndhilsing, men så bare, nei, klem. Så ble det klem. Det ble klem på første møte. Ja. Og den personen jeg snakket om da, det er jo, ja, det er vel satt sin store treningsekspert nå i media, må jeg tørre å si. Hun har figurert i x antall VG-saker som en av de personlige trenere i Norge som deler sine praktiske tips på mange ulike områder. Det er vel spesielt styrketrening kanskje det gjelder, men også andre former for smarte aktiviteter man kan gjøre i hverdagen. Og gjesten som jeg snakker om da, det er Siv Gunnarsen, velkommen til oss. Tusen takk, og tusen takk for at jeg fikk komme. Ja, vet du hva, det har vi snakket om lenge, så vi er egentlig bare glad for at du har lyst til å komme. Du er jo tidligere friidrettsutøver på landslagsnivå. Du har da vært aktiv langrennsløper i flere år, samt trener både på ski og på rulleski. Du har trent gjennom alle livets faser, fra toppidrett til graviditet og overgangsalder. Har trent styrketrening gjennom livet, og ekspert i flere medier på både kondisjon, styrke og helse. Du har gjort mye spennende her. Ja, jeg har det, og det har vært veldig gøy å følge meg selv, holdt jeg på å si, denne reisen her, gjennom, som du sier da, toppidrett og så mosjonist, og tre graviditeter og trent gjennom de, og så kommet til overgangsalder. Og den siste biten har jeg jo da hatt mer treningskunnskap rundt, fordi jeg omskolerte meg til PT da jeg var utover 50 år, og jeg kom jo da i overgangsalder rett etterpå. Ikke sant, og det er da noe grunnlaget for dagens tema. Ja. Men før vi kommer så langt, så må vi må skvaldre litt. Ja, jeg må jo, siden jeg har tatt av stolen til Halvor, som er langt over snittet interessert i sport, ja, så må jeg jo spørre om hva er det du har drevet innen friidrett? Ja, 100 meter hekk og lengde var jeg på landslag i, og min beste plassering, vil du vite det nå kanskje? Selvfølgelig. Det er femteplass i EM i lengde. Oi, gratulerer. Oi, det er jo fantastisk. Det er noen år siden, ja, men jeg ser jo veldig mange fordeler ved at jeg har drevet med det både privat og i jobb. Ikke sant? Kult, kjempekult. Men hva trener du nå da? Altså, hvordan ser en treningsuke ut for deg? Jeg tenker at du tror jeg trener hver dag, men det stemmer ikke. Ja, jeg trodde det. Og så visste du det. Skulle trodde vi hadde møtt hverandre før, og det har vi jo ikke. Nei, det har vi jo ikke. Jeg er jo veldig opptatt av å holde meg i form, men jeg er veldig opptatt av å ha en balanse mellom trening og restitusjon og hvile og søvn og kosthold. Derfor så passer det ikke så godt for meg og min kropp lenger å trene hver dag. Da blir jeg
enten sliten eller skadet eller noe sånt. Så jeg trener 2 styrkeøkter i uken og 2 utholdenhetsuker, unnskyld, økter i uken, sånn i snitt. Når snøen kommer, så elsker jeg å gå langrenn, så da blir det litt mer. Du, det har jeg sett på Instagram. Ja. Så da kan det fort bli at jeg går en 3-4 langrennsøkter i uken, men det kan det også skje at jeg trener litt mindre styrke, for jeg føler jeg får ganske mye styrke ut av langrenn. Mm. Mm. Absolutt. Nei, men det høres bra ut. Hva med deg, Karoline? Hvordan går treningen nå for tiden? Nei, den går som vanlig. Jeg er jo litt mer at jeg prøver å presse noe hver eneste dag, for jeg, da blir jeg glad, og det gjør at min kropp og min psyke fungerer, men det trenger ikke å være så mye. Men en god blanding av kondisjonsøkter og styrkeøkter, og jeg... her om dagen så var noen av barna mine eller noen, det høres ut som jeg har veldig mange barn jeg har ikke veldig mange barn, men et par hvor mange av de har du? ja, 3 men noen av de var og så på damelandslaget spille fotballkamp på Ullevål og da løp jeg på Sognsvann imens, og da var det en av våre veiledere som kommenterte på min treningslogg da, smutthulltrening spørsmålstegn, spørsmålstegn, og det er jeg blitt ganske flink til som man jo må når man har 3 barn jeg finner de smutthullene man har så jeg driver med det jeg alltid driver med, og jeg er jo da også som Siv, jeg er nok ikke så god i langrenn som Siv, men jeg er veldig glad i det, og synes det er gøy å gå noen skirenn, så jeg gleder meg nå, når det begynner å gå litt mer, sånn mer og mer mot høsten, og det ikke er så topp, så gleder jeg meg til snøen kommer. Ja, for at jeg satt og så på sportsnyhetene her en kveld, og så var det en sånn reportasje med Johannes Høsflot Klebo. Mm. Så tenkte jeg, så heldig han som har idretten sin å glede seg til nå når vi går mot den mørke tiden. Mm. Så det å ha en idrett og liksom ha en aktivitet du virkelig gleder deg til å sette i gang med, det er en fordel når vi går mot kaldere tider. Det er en fordel. Det er det, virkelig. Mm. Mm. Jeg opplever høsten litt sånn som du kanskje beskriver, og jeg venter på at snøen skal komme. Ah, ja, sant. Ja. Mens for syklister, sånn som meg i halvår, så er det jo liksom, det er bare trist. Ja. Det er lenge til. Ja. Jeg hadde sånn krampaktig tur i går, bare så, tenk hvis dette er siste turen jeg får, før det blir for kjølig. Ja. Blir fort det. Mm. Ja. Men Henning, jeg har ikke så lyst til å spørre deg om din trening, men jeg har veldig lyst til å spørre deg om, om Pepsi Max-inntaket ditt. Vet du hva, det er så morsomt. Og hver gang når jeg kommer på et foreldremøte eller hva det nå enn er, og jeg møter folk i samme alder som meg selv, så spør alle om det Pepsi Max-prosjektet. Så det har skapt... Du blir kjendis på grunn av det. nei, vet du hva? Det går veldig bra. Nå vurderer jeg faktisk å bare fortsette med prosjektet helt frem til jul. Kanskje ta et glass Pepsi Max på julaften. Oi. Eller kanskje bare drite i det da. Ja. Men hvorfor har du lyst til å fortsette? Hva er det som, hvorfor får du den motivasjonen? Nei, altså jeg har jo alltid vært en forkjemper for at du skal finne din kos da. Og så skal du gjøre det med god samvittighet. Men jeg har vel innsett at jeg klarer meg fint uten. Så hvis du skal ha et eller annet du skal kose deg med som kanskje ikke er det beste for helsa, så vil jeg si at lettbrus ikke et så dårlig valg sånn i utgangspunktet, i hvert fall ikke basert på det vi vet akkurat nå i skrivende stund, men dersom du klarer det uten, så er det jo bedre. Og jeg føler kroppen min har det bedre på sprudlevann og vanlig vann, rett og slett. Ja, men hvordan da? For jeg skjønner at lommeboka smiler jo kanskje litt av dette her, for det ble jo mye Pepsi Max til tider. Men det med økonomi er ikke motivasjon som... Nei, men sånn rent liksom fysisk, hvordan merker du det på kroppen din at du ikke drikker det? Det er jo det jeg nevnte før også her på podden, men det at jeg ble ikke så fysen. Altså når, hvis, jeg elsker å jobbe, jeg trener, jeg er fotballtrener for ungene og har masse mulige prosjekter, så altså, dagene går jo ett da, så merker jeg ofte at jeg får det der suge på kvelden, liksom, nå må jeg sette meg i sofaen, og så må jeg kose meg med noe. Kjenner dere igjen i det? Ja, mange snakker i hvert fall om det. Ja. Og jeg tror at Pepsi Max drikking, den forsterker det suget da. Det blir enda sterkere, så det er lettere å spise sunt i sofaen sent på kvelden. Og dette har vi også snakket tidligere om, og har vært på en måte en av forklaringen til hvorfor det er så mange overvekt i USA, fordi det har vært et høyt inntak av lettbrus, cola light og sånn, fordi det trigger ting i hjernen din, den tror det kommer noe søtt, og det tror det kommer noe næring, men så gjør det ikke det, og da vil det trigge et sånt sug likevel, da, fordi den ikke blir tilfredsstilt. Ikke sant, og jeg kjenner veldig på det at jeg... som de aller fleste som gjerne jobber med trening og kosthold og slike ting, jeg har et veldig sånn aktivt forhold til signalene som kroppen min sender meg da.
Jeg har ikke ignorert sånne type signaler, så jeg veldig klar over når det skjer, og jeg merker at den effekten betydelig lavere. Så det en sterk motivasjon for å fortsette bra. Prosjektet. Lykke til, jeg gleder meg til å sitte her 1. januar og spørre hvordan går det. Veldig bra. Nei, veldig hyggelig at du spør. Jeg håper jo at andre hører på og tenker liksom, jeg har lyst til å prøve å kutte ut deg også. For det er jo greit å kutte ut. Både økonomisk, som du sier, men mest av alt liksom for helsas skyld. Ja, og det jeg synes er gøy med deg, Henning, er at du har jo vært gjennom den der klassiske endringsreisen som mange må gjennom innen kosthold i løpet av livet. Du har vært gjennom den begynnefasen hvor det var vanskelig, du har vært gjennom fasen hvor du glemte deg, du tok jo en Pepsi Max en gang eller to, for du bare glemte at du ikke skulle drikke det, men hvordan du likevel klarer å holde tak i det og fortsette gjennom den reisen, og nå vil du plutselig forlenge den i mange måneder, dette var jo først bare å snakke om noen uker, det er kjempebra, det rører mitt ernæringsfysiologs hjerte. Det er ingenting som er kjekkere enn å gjøre ernæringsfysiologen stolt, altså. Det, ja. Hva med deg, drikker du lettbrus, Siv? Nei, veldig sjelden. Kanskje en gang i måneden eller sånn. Ikke noe spesielt glad i det faktisk. Jeg synes faktisk vann er godt, ja, som både tørstedrikke og faktisk, og når jeg setter meg ned i sofaen som du snakker om, jeg kan ta en kopp te og vann. Og det er ikke noe sånn, altså det er jo et bevisst valg, det er det jo, men det er ikke sånn at jeg fyser etter noe annet da. Jeg synes det er bra liksom. Ja, herlig. Ja. Men har du noen ting du koser deg med da? Etter en lang skitur for eksempel? Hvis vi snakker helg, så kan jeg kose meg med et glass vin, men ikke hverdagen. Nei, så det er det som jeg kan kose meg med. Liksom. Jeg har ikke noen sånn veldig andre ting som er sånn viktig, eller fysio-ket vin heller, men jeg synes det er godt med et glass vin sånn, i helgen. Men så er du jo personlig trener da, og du følger opp veldig mange mennesker. Jeg antar at de er opptatt av disse tingene her. Hva, liksom, hva kan jeg kose meg med som ikke er for ille da? Ja, da er jo ikke jeg næringsfysiolog da. Som du er. Nei. Men jeg pleier ofte å komme med litt tips om altså ting som smaker kanskje litt søtt, men som fortsatt er sunt. Som type litt frukt og kanskje mager kesam, altså litt sånne ting som er tilsatt av sitron eller noe lignende. Og det har fungert på veldig mange av mine kunder i hvert fall. Jeg byttet ut sjokoladen på kvelden med det. Og det hjelper jo ganske mye i forhold til kaloriinntak da. Absolutt, bra tips. Men vi må snart videre på dagens tema, men jeg må bare si en ting. Har dere smakt den nye cottage cheesen med smak av vanilje? Ja. Nei, den har jeg ikke smakt. Fortell! Den er kjempegod! Ja, den er kjempegod. Ja, det må jeg si. Så det er et godt tips. Ja, det var godt tips. Ja, men det er et godt tips. Ja. Skulle tro du var sponset, det er vi absolutt ikke. Men vi skal videre til dagens tema, som er aktivitet og trening i overgangsalder, hvor vi har med oss en skikkelig ekspert på tema. Så heng med etter den lille straksen her. Vet du hva du får i et RODE-medlemskap? Du får tilgang til RODEs Ned i vekt-app, der du har full oversikt over det du spiser og det du trener, i tillegg til over 1500 oppskrifter. Du får personlig oppfølging av din veileder, og du får masse faglig påfyll hver eneste uke. Aktivitet og trening i overgangsalder, det har du blitt litt sånn en stemme som mange hører på, hva det gjelder dette temaet. Først og fremst, hvordan endte det opp sånn at alle spurte deg om dette temaet? Det endte vel egentlig opp sånn at jeg selv kjente på det, fordi at da jeg gikk på PT-utdannelsen så startet min overgangsalder, så at jeg ble jo egentlig interessert i det for faktisk 10 år siden, men har jo da sett at det er et stort behov, og jeg har vel egentlig sett at heldigvis så snakkes det noe mer om overgangsalder generelt i media, men veldig lite kunnskap rundt trening i overgangsalder, sånn som jeg opplever det i hvert fall. Og da er det jo sånn at når jeg først uttaler meg og forteller litt rundt det, og min erfaring og kompetanse, så får jeg bare flere henvendelser, kanskje nettopp fordi det er veldig få som faktisk har enten interesse eller kunnskap rundt akkurat den med trening i overgangsalder. Da. Jeg har jo veldig mange kollegaer som heller ikke har noen kunnskap rundt det, og som jeg holder litt kurs internt. Men hvorfor er det egentlig sånn? Jeg har tenkt litt over dette podcasten forrige uke, at altså jeg er jo ikke der helt ennå, og jeg snakker jo ikke med venninnene mine om dette her i det hele tatt. Det er ikke et tema som berører oss, men så var jeg på en tur her for ikke så lenge siden med noen venninner som er noen år eldre enn meg, og de snakket jo ikke om annet. Så det var jo veldig nyttig og lærerikt for meg, men hvorfor er det sånn at vi ikke snakker om det inntil vi pang møter det liksom og er der, og så må vi drive og lese oss opp?
Ja, det skal jeg gjerne ha et svar på. Men det er nok litt sånn tabubelagt, fordi at det er litt, i hvert fall sånn litt historisk, så har du blitt gammel når du kommer i overgangsalderen. Og den tiden vi lever i, så er det ikke så veldig mange som vil bli betegnet som gammel. Jeg tror det ligger en del i det. Og så er det jo slik at det er jo, det har vært lite kunnskap rundt det generelt, da tenker jeg ikke bare veninner imellom, men det har jo vært lite både på å si bøker og seriøse aktører som har snakket om det. Jeg har jo stadig PT-kunder som kommer til meg som går til legen sin og forteller om symptomer, men som, hvor legen ikke heller kan noe om det. Og det er jo ganske skremmende. Mm. Ja. Vet du hva, jeg er kjempetakknemlig for at du er her og har lyst til å snakke om det, og det som er litt sånn spennende, dette er, det er jo at for de som er RODE-medlemmer og de som lytter på oss og sånn, så er det veldig mange kvinner fra 40 til 70 år. Mm. Så det er midt i målgruppen til både lyttere og til RODE sine medlemmer. Og derfor er det så fint at, at vi kjører da en dobbelt episode på det temaet her. Og så har vi jo, vi har jo mannlige medlemmer også, og dette gjelder jo menn også, i hvert fall som er i et parforhold da, at det er greit for dem å vite litt om dette her. Absolutt, det er det ingen tvil om. Først og fremst så bør jo da kvinnen selv lese seg opp av kompetanse rundt det, men det er jo veldig viktig at, at mannen eller den vedkommende i parforholdet også har kunnskap rundt det her, og kanskje kan hjelpe kvinnen litt gjennom kanskje en litt tøff periode i livet da. Ja, og det snakket jo Lille Jorud om forrige uke på en veldig flott måte, ja. Og hun delte masse, og til og med tips på hvordan ja, vi gutter kan takle det og være en god, god partner i overgangsalder. Mm. Men jeg vet vi var litt inn på det siste, men kan du med dine ord, Siv, i grove trekk forklare hva overgangsalder er, og hvordan det normalt påvirker livet til kvinner da? Ja. I hovedsak er det jo at det starter jo med at menstruasjonen først blir uregelmessig og så etter hvert blir borte helt, og det kommer jo rett og slett av østrogennivå som da synker veldig mye og etter hvert nesten blir helt borte. Og det, vi har østrogenreseptorer i alle celler i kroppen, så det er jo ikke da bare i type underlivet eller ja, steder rundt der, men faktisk i hele kroppen. Og det gjør jo også at det påvirker hele livet til kvinnen. Det har det vært snakket ganske lite om. Det har vært mest hetetokter og svetteanfall og den biten der. Men det er veldig mye mer som påvirker kvinnen, både i forhold til mange får da hjerteklapp i forbindelse med hetetoktene, og som ofte da blir misforstått med at de faktisk har en hjerteproblem, hjertefeil, som regel ikke er det. Og mange får jo da den hjernetåken, og altså rett og slett glemskhet, og føler at du har begynt å bli dement, og det er jo mange, mange ting rundt det. Og så har du disse vondtene i muskler og ledd, som veldig mange også blir misforstått på, hvor man tror at det kan være helt andre diagnoser, fordi at også veldig mye av helsepersonell faktisk ikke har kunnskapen rundt det. Mm. Så det er veldig mange ulike, dette med tørre slimhinner, ja, vi har, jeg kan remse opp sikkert 40 ulike lidelser, hvis jeg kan kalle det, men det er kanskje ikke helt det jeg gjør nå. Hvis det er greit for deg, kan du dele litt fra din personlige historie, hvordan du selv merker overgangsalderen da, ja, i forhold til trening, vekt, helse, appetitt eller andre ting? Jeg kan i alle fall fortelle først at jeg fortrengte at jeg var i overgangsalderen, som da veldig mange gjør. Man begynner å få symptomer som man, jeg hadde nok kunnskap til å egentlig skjønne at det var det, men jeg ville ikke helt skjønne det. Og det tror jeg går litt på det vi snakket om i stad, i forhold til litt sånn tabu, bli gammel og sånn. Så jeg bare tenkte at nei, det her går over, eller dette her er ikke det eller noe. Og så gikk det jo da kanskje i hvert fall ett år, hvor jeg hadde det litt sånn opp og ned da. Det var ikke konstant, men litt opp og ned, og det er også veldig vanlig da, i forhold til at man har uregelmessig menstruasjon, og man har svettetokter en måned og ikke en annen måned og så videre. Men da det tok seg liksom helt til, og jeg hadde såpass mye problemer med å sove, som faktisk da er kanskje ofte et stort problem for kvinner som kommer i overgangsalder, så oppsøkte jeg både fastlege og gynekolog. Og begge de fortalte meg at jeg nok er i overgangsalderen, men og anbefalt meg faktisk å få hjelp av hormonterapi. Men jeg hadde bestemt meg for at det skulle jeg ikke ta, så jeg fortsatte et år til med de samme plagene, og det var faktisk veldig dumt av meg, fordi jeg sov dårlig i et år til.
Og så begynte jeg å jobbe som personlig trener, og forstod jo at det var veldig vanskelig å jobbe 6, 7, 8 timer fysisk om dagen uten å sove om natten. Så for meg så var det en stor, veldig stor hjelp til å få østrogennivået på rett nivå, altså hormonterapi. Det må jeg bare være helt åpen om at det var det. Fordi da sov jeg om natten, og så forsvant alle de andre utfordringene mine, lidelsene, og da var jeg tilbake til der hvor jeg faktisk var før overgangsalder. Så for meg har det vært veldig viktig. Det har jeg lyst til å understreke, og jeg sier ikke at det er det for alle, men jeg sier at hvis alle kvinner, gjerne før overgangsalder, leser seg opp på hvilke muligheter som er av hjelp, så kan man selv velge da, om man ønsker å få hjelp med hormonterapi. Eller det er vel som alle andre ting i livet. Ja. Altså, du er bedre forberedt hvis du faktisk gjør en innsats på forhånd, ikke sant? Ja, og vi snakket jo forrige podcast mye om ikke sant, kosthold i forbindelse med overgangsalderen, trening, styrkekondisjon, men ja, helt enig, i noen tilfeller så må du jo mer til, og da er det jo viktig at man tar turen til fastlegen sin og får den hjelpen man trenger og kan få. Men det med hormonterapi var litt spennende, for det temaet var jo ikke inne på sist, ikke sant? Og der ser du når du diskuterer litt av det samme temaet, bare med litt annen kilde, så er det andre ting som kom opp. Men det var egentlig litt bevisst da, fordi at det er på en måte ikke innenfor vårt kunnskapsområde, men det er jo da det jeg sier nå, at hvis man sitter der nå og kjenner at ja, men jeg har prøvd alt dette her med å spise sunt og trene alt mulig, og det likevel det har ikke god nok effekt, så bør man ta en tur til fastlegen sin, for det må til faktisk i noen tilfeller. Ja. Gjerne lese seg godt opp på forhånd, ikke sant? Før man kanskje til og med går til legen, for å stille de riktige spørsmålene, vil jeg anbefale. Så ja, jeg er heller ikke, jeg sier det samme som deg, vi er jo ikke helsepersonell, så vi skal jo ikke snakke om det på den måten, men jeg synes det er veldig viktig at kvinnene vet at det finnes hjelp, hvis man virkelig trenger det. Mm. Ja. For jeg spiste som jeg gjorde før, som jeg mener er bra nok for meg, jeg trente som jeg gjorde før, jeg gjorde alt egentlig helt på samme måte som før overgangsalder, men det hjalp da ikke nok for meg, men det vet jeg jo selvfølgelig at det kan være for andre. Men jeg er bare nysgjerrig, jeg driver jo liksom å notere meg ting og lærer mye her. Vil du si, for som jeg sa i forrige podcast, så er det på en måte en av fire merker nesten ingenting, så er det en av fire som får ekstreme reaksjoner, og to av fire som er mer sånn moderat. Hvor på skalaen vil du si at du var eller er, tror du? Jeg var på den første den fjerde delen som hadde det aller verst, uten tvil. Ja, akkurat, ja. Det er jeg helt sikker på. Ja. Og nå har jeg fått såpass mye erfaring rundt kvinner i overgangsalder generelt gjennom jobben min, så jeg forstår jo ganske godt at jeg nok var det. Ja. Jeg er jo ikke. Men jeg har også forsøkt å gå av den hormonterapien, da, som da østrogene, progesteron og testosteron i riktig dosering for meg. Og da får jeg tilbake alt sammen. Og nå er det 10 år. Så det er også litt viktig i forhold til det som ble sagt i forrige episoden som jeg hørte på, at det er faktisk mange som har det hele livet. Ja, Gud, tenk det. Yes. Ja. Det går, altså på en måte så går det jo heller ikke over, for østrogenet synker og synker og synker. Det går aldri, kommer aldri tilbake. Så da er det noen som reagerer sterkere på at det er så lavt, og jeg er tydeligvis en av de da. Hva sier du i forhold til, for det er jo det spørsmålet jeg får mest da, og vi kanskje i forhold til vektøkning da, men jeg har lagt på meg så mange kilo, og hva sier du da? Jeg tror det er en kombinasjon av flere ting, egentlig. Hvis jeg kan snakke om meg selv, så la jeg på meg 5 kilo på kort tid, og det var litt interessant fordi jeg spiste og trente likt. Så da tror jeg det var veldig, at jeg ble veldig påvirket av den hormonendringen. For når jeg begynte på denne hormonterapien, og gjorde egentlig veldig mye av det samme, så gikk jeg ned 3 kilo igjen. Så det var meg. Men generelt så er det jo veldig mange kvinner som på grunn av dårlig søvn, ikke orker det aktivitetsnivå som de har hatt tidligere. Pluss at det å ikke sove gir jo veldig mye stress i kroppen. Og vi vet jo at stresshormon er ikke akkurat positivt i forhold til forbrenning og slike ting. Sånn at jeg tror det er en kombinasjon av mye når det gjelder kvinner i overgangsalder. Så tror jeg også at når man ikke føler man har det noe godt med seg selv, så trøstespiser man litt. Ja, og ikke minst, så vet vi jo det at altså, søvnmangel gjør at man blir mer fysen, og ikke på et eple, men på usunn mat. Ja. Og så er det jo da generelt mer våkentimer. Du har flere muligheter til å spise enn hvis du sover. Så, ja. Ja, men hva tenker du om trening da, når man er i den fasen som da også kan være veldig lenge? Og
Hvordan hjelper du dine kunder da? De som trener med deg, hvordan legger du opp de øktene? Og der vil det alltid være individuelle forskjeller, det skjønner jeg, og det kommer jo an på mål til kunden og så videre, men hva kan du si på litt sånn generelt grunnlag? Jeg opplever jo at, som du egentlig akkurat sa nå, at kvinner som er i overgangsalder er like ulike som kvinner som ikke er i overgangsalder, men det som jeg ofte opplever er at det er liksom to grupper da, som skiller seg ut, og det er den ene gruppen som alltid har trent ganske mye, og som kjenner at kroppen fungerer dårligere nå. Både responsen på trening, og de blir enda mer slitne. Og den gruppen forsøker jeg å gi råd til at få ned intensiteten noe, tren litt tyngre styrke i stedet med litt lengre pauser, og kjenne at du får god effekt av det, i stedet for å måtte ha utholdenstyrke, eller liksom den type styrketrening eller utholdenhetstrening som gir deg veldig mye høy puls, ofte eller lenge. Prøv liksom å legge det litt ned. Og så spør jeg selvfølgelig om hvordan de sover og hvordan de har det ellers i livet, som jo er så viktig. Så har du den andre gruppen. Nå blir det to grupper som er litt sånn generalisering, men det er faktisk veldig mange av de to. Det er de som aldri har trent, og som kommer til meg og sier, vet du hva, nå må jeg trene. Nå er kroppen min, altså, det her går ikke lenger. og det er faktisk en god del kvinner som gjør. Og da kommer, da må jeg selvfølgelig gi de råd om hvordan vi da bør starte opp, og det blir jo ikke så ulikt de som ikke er i overgangsalder som begynner å trene, ikke sant? Ja. Bortsett fra at de kanskje også sover dårlig og så videre, så det er liksom alltid noen sånne hensyn å ta. Men jeg synes jo liksom at det er de to hovedgruppene som jeg gir mest råd til da. Men da har jeg to oppfølgingsspørsmål. Det første er om de da som begynner å trene, om de opplever at det gjør overgangsalderen noe bedre, altså både fysisk og psykisk. Ja, de gjør det. Absolutt, absolutt. Og det som også en del forskning viser, er jo at styrketrening 2 ganger i uken, 2 til 3 ganger i uken, kan redusere hetetokter og svettetokter med 50%. Og det er kvinner som kjenner på det, pluss at de kjenner at vondter i muskler og ledd, og så blir mye bedre. Dette er jo veldig spennende, da, for jeg vet jo at en del av lytterne våre er veldig flinke på kostholdet sitt, men kanskje ikke får trent så mye som vi anbefaler. Så dette er kult å høre, det må jeg si. Ja, i hvert fall at det ikke er nødvendigvis så mye som skal til heller, da, men bare bitte litt. Og det vet vi jo med andre ting som beinskjørhet og sånne ting som kan begynne i den alderen her også, ikke sant? Absolutt. Men hva med de som, på en måte, som du snakket om også, som er veldig aktive, da, og som du selv sier, da, må på en måte bli flinkere og lytte til kroppen og trappe ned. Hvordan er det? Jeg tror ikke det er så lett for de fleste, men når de først kommer til meg for å be om råd, og jeg har PT-teamet med dem, så kan jeg på en måte være med på å styre det ganske mye. Men jeg opplever jo at de kjenner på kroppen at dette er jo bedre for meg. Mm. Ja. Og så kan det hende bare er en fase, fordi det er jo mange som da bare har denne overgangsalderen i litt kortere tid også. Og så kan det også hende at det er noe å vende kroppen til. Sånn at jeg opplever jo det at det går veldig mye bedre med de kvinnene som har trent for mye når de trener litt mindre. Ja. Dette er jo litt sånn PT-spørsmål, men og nok en gang litt sånn disclaimer før jeg stiller spørsmålet, for jeg vet jo det selv, jeg har PT i veldig mange år, at folk er forskjellige. Men er det noen sånne type styrkeøvelser som du ser at kvinner da, som har liksom den her fasen, er det noe som er favorittene? Litt kommersielt større spørsmål. Nei, men det som ofte er det kvinnene selv ber om, det er jo da å trene mage, rygg, altså core-muskulatur. Ja. Og det er jo fordi at veldig mange har lagt på seg på magen, og så tenker de at trening kan hjelpe. Bra svar. og det forteller jeg deg jo at punktslanking fungerer jo ikke. Men trener vi litt større muskelgrupper, så vil du jo da forbrenne mer. Og så må jeg selvfølgelig snakke litt om tips til kosthold også. Men jeg er veldig opptatt av at de trener de større muskelgruppene, at de blir sterkere i bein, rygg, bryst, de store muskelgruppene. Og de tror jo på meg da, sånn etter hvert når de ser at det kan fungere. Ja. For på denne turen jeg var på, som jeg snakket om innledningsvis med veninner som var noen år eldre meg, så var det jo flere av dem som klagde på at særlig det mageregionen, at de ble, plutselig har jeg fått mage, og plutselig, hvordan skal jeg bli kvitt den, og at det er den som kan være et stort irritasjonsmoment. Ja,
Uten tvil, det det. Men det er nok sånn at det er nok de færreste kvinner I overgangsalderen som vil få helt flat mage. Men det kan jo være både genetikk og treningsbakgrunn og flere ting som spiller inn. Men hvis jeg får lov å snakke om meg selv, så hadde jo jeg sixpack. Jeg har jo ikke det lenger. Nei. Men etter noen barn år, da, og overgangsalder, så trenger man vel ikke ha mål men, om å ha sixpack? Det gjør man absolutt ikke, men jeg tror nok at det er naturlig da I forbindelse med overgangsalder og reduksjon av østrogen, at man faktisk også legger på seg litt mer på magen enn andre steder. Og du ser jo at en sånn typisk kvinne I overgangsalder som ikke trener, har veldig ofte ekstremt lite muskulatur I lår, men mage. Det jo morsomt da, for Caroline var jo I Dagbladet for bare noen uker siden og sa at det jo ikke nødvendigvis alle som kan få six-pack, ikke sant? Nei, det jo ikke det. Det har jo med gener å gjøre og alt mulig, så det Da skrev jeg en mail til de ansatte som heter Caroline med dårlige nyheter. Den gikk til alle. Jeg tenker at det unaturlig for de fleste kvinner som ikke driver toppidrett å ha six-pack. Det må jeg bare si. Ja, herlighet. Og det der med punkt forbrenning og sånn, det jo på myte som fortsatt går, og man tror man kan det, ikke sant? Men det umulig. Ja. Bra, vet du hva? Kjempespennende å snakke om dette tema. Jeg lurer jo på, sånn helt oppriktig, det noe som bra og positivt med overgangsalderen da? Skal jeg svare? Ja, så kan jeg svare først, som på en måte ikke vet enda, men jeg tenker jo jeg blir jo litt sånn inspirert når jeg hører deg snakke. Du har vært en aktiv toppidrettsutøver, og du har vært aktiv, men så har du gått litt inn I deg selv og måttet lytte til deg selv, og du har måttet roe ned. Og jeg tenker at, og det tror jeg var litt inne på sist også, for det har jeg lest meg opp på, at man skal bruke det til dette til en tid å være litt mer egoistisk, da. Ta litt mer egoistiske valg, tenke litt mer på seg selv, ta vare på kroppen sin. Man har kjørt på I mange år med jobb og det ene og andre, at man skal faktisk roe ned litt og stoppe opp litt. Men ja, jeg vet ikke, Siv, hva sier du? Jeg er veldig enig I det du sier her. Og det jo også fordi at man et sted I livet hvor man som regel da ikke har barn, I hvert fall ikke småbarn, og antagelig ikke tenåringer heller. Sånn at man har mye mer tid til seg selv også. Sånn for min del også, så jeg har jo en langrennsløper hjemme som fortsatt bor hjemme, men som 22, men ellers de to andre flyttet ut. Så jeg har jo veldig mye mer tid til meg selv og ta vare på meg selv, og kanskje også lande litt og tenke, som du sier, hva som best for meg selv nå. Og det har man jo ikke tenkt så veldig mye på x antall år tilbake. Når man har tre barn og full jobb. Nei, man løper jo bare rundt et hamstul og gjør så godt man kan, ikke sant? Og så tror jeg også at det virker I hvert fall som mange kvinner, selv om dere overgangsalderen, som jo faktisk sier at mange får en dårlig selvtillit eller selvfølelse, så det også mange kvinner som blir tryggere på seg selv, og som ikke så redde for å si fra hva man egentlig ønsker og mener. Blir litt sånn, nesten som man har fått litt mer testosteron og litt mindre østrogen. Sier fra litt. Og så må vi jo sitere Lill Jorid da, som sa det at selv om eggene slutter å fungere, så kan jo høna virke, og det et viktig budskap å få ut. Ja, det jo det. Så var det som var svar på spørsmålet mitt, altså? Ja, det var svar på spørsmålet. Det bra. Nei, jeg synes det svarer kjempegodt, og jeg synes jo det at dere snakker om det på en sånn fin måte, at vet du hva, alle livets faser har sin skjerm og sine fine utfordringer som du kan løse med mestring da. Og nettopp derfor synes jeg det så fint at vi snakker så åpent om det temaet her. Men si, hva det som kjipest da med denne fasen? Det jo alle de symptomene som man kan ramse opp da. Fordi at det går jo utover livskvaliteten. Og det jo nettopp derfor jeg valgte å få hjelp, som gjorde at etter 14 dager så hadde jeg ingen lenger. Altså jeg lever et helt fantastisk liv. Jeg har absolutt ingen symptomer. Så det jo det som det slitsomme, at altså, når man ikke får sove om natten, så det jo, går det utover veldig, veldig mye, ikke sant? Ja. Og dette med alle de som faktisk mister litt den der troen på seg selv. Jeg tror mye kommer av mangel på søvn, men selvfølgelig også at det blir en ubalanse i hormonene. Men det jo faktisk flere kvinner som har langtidssykemelding på grunn av overgangsalder, og det synes jeg ganske drøyt, altså. Men nå det sånn at veldig mange av de som lytter på oss, de har jo, jo enten da brukere av ned I vekt,
appen vår, eller så går de på kurs, eller tar i medlemskap med en rodeveileder. Men la oss se for oss noen her tenker nå, vet du hva, jeg bor jo på Østlandet, eller jeg bor i Oslo, og hadde det nok vært kult å tatt noen timer med Siv da. Spesielt for de som da kanskje lytter på med, som har overgangsalder, som aktuelt i livet ditt. La oss si at en av de kommer til deg. Mm. Hvordan starter den reisen der? Det første jeg ville fokusere på, altså etter at vi har avklart det som man gjør som PT, da, hvor man snakker om livet, om vondter, skader, treningsbakgrunn og så videre, så er det rett og slett å trene forholdsvis tung styrke 2-3 ganger i uken, fordi det er så positivt for en kvinne i overgangsalder, ikke sant? Både i forhold til det vi snakket om, at man kan faktisk halvere hetetokter og svetteanfallene. Det forebygger osteoporose. Vi trenger faktisk den muskulaturen for å kunne fungere normalt fremover. Så det å trene, det er det jeg vil anbefale. Tren styrke, fokusert på det. Det er viktig med kondisjonstrening for hjerte og lunge også. Men akkurat når du er i den fasen som du er nå, så vil jeg fokusere på det. Mm. Og så er det vel sånn at, jeg vet jo svar på dette her, men ja. trenger folk å være i veldig god form for å komme til deg? Nei, absolutt ikke. Mm. Det, og det er veldig, veldig viktig eller bra spørsmål, fordi folk tror jo, mange tror, at man må trene for å begynne å trene. Man må trene først for å begynne å trene. Heller jeg, for jeg har hørt det så mange ganger som PT selv. Ja, jeg kommer Henning, jeg skal bare trene meg litt opp først. Ja. Nei, start heller med PT, fordi da begynner du på riktig nivå, og da får du de riktige treningsøvelsene i forhold til det du behøver. Mm. Ja. Men jeg må jo også slå et slag for dette her dere sier om styrketrening, for jeg har jo selv alltid vært litt mer glad i kondisjon, og så kom det jo for en dag her at jeg ikke klarte en eneste pull-up, som mange av våre lytterne vet. Nei, jeg spurte jo, har du et sånt tøft mål? Så sa jeg, ja, jeg har jo syslet med en ting da, som jeg ikke får helt til. Ja. Og det er jo ikke vanlig for deg, du pleier jo å få til det meste du setter deg mål om i hvert fall. Ja. Og så var det sånn, du hadde jo holdt på med dette med pull-ups ganske lenge, og ikke fått til... Ja, men egentlig konkluderte meg at dette fikk jeg ikke til da, og det irriterte meg veldig, og så nevnte jeg da det for deg, og da satte du et mål på mine vegne at dette skulle jeg klare innen jul, var det vel. Mm. Og det er det jeg synes har vært innmari gøy å ha et styrkemål, for mange setter seg jo kanskje et mål om å gå eller løpe en 5 kilometer så og så fort, eller en mil, eller enda lenger hvis man er interessert i det. Men vent, Karoline, du er så politisk korrekt, vet du. Ja, for men, det som egentlig skjedde, det var at... Du hadde jo litt lyst til dette her. Ja, for, veldig lyst. Så på meg nå, så tenker jeg, hæ, satte du et mål for kunden din? Det er ingen som gjør det. Du skal jo sette det selv. Ja, ja, ja. Så du satte det selv, men det som jeg fant ut, det var at latsen din, altså den brede ryggmuskelen da, ja. Den var veldig svak. Den var sjanseløs. Så jeg tenkte at så sterk som du er i bicepsen din, som er den medhjelperen da i en pull-up, så skal vi få dette til. For det den største muskelen i øvelsen, den var jo ganske svak. Så jeg, her tenkte jeg rett og slett sånn statistikk og prosentregning, at hvis vi får den opp og gå, så kommer du faktisk til å klare det. Og da var det jo veldig nyttig, bra å ha, ikke sant, hjelp av en PT, og det vil jeg jo anbefale alle som, ikke sant, er ja, ikke så godt i gang med styrke, å sette seg et styrkemål, for det har vært så gøy, ikke sant, å følge det, klarer jeg det nå, ikke sant, det har vært utrolig gøy. Mm. Og der likte jeg det du sa med å kanskje ta intensiteten litt ned, Siv, og tørre å trene litt tyngre da. Ja. For jeg ser jo en del kvinner, voksne kvinner som nå trener ganske tungt på treningssenteret, og gjerne damer som ikke har trent så mye før. Ja. Og det er helt fantastisk som PT for det, å se de som virkelig har funnet glede med styrketrening, mens de er voksne, ja, det er ekstra morsomt. Ja, det er veldig enig. Man ser flere og flere eldre kvinner gjøre det nå, ikke sant? Og veldig mange litt for unge gutter, men ja, det er en annen, annen sak. Men ja, og det synes jeg er gøy at flere og flere eldre kvinner har fått opp øynene for dette her, så det må vi bare fortsette med. Men der mens vi er inne på dette med styrketrening, har dere en push-up-rekord? Ja, men den er ikke så fantastisk. Nei, men det trenger ikke være. Skal vi tørre å si det? Ja, jeg må jo bare prøve å tenke. Jeg tror jeg klarer... skal jeg si det? Skal jeg si det høyt? Ja, du må jo si det høyt.
Jeg tror jeg klarer 30, men jeg kan ikke si at teknikken på de siste fem sånn kjempebra. Men, jeg, men så har jeg kanskje ikke prøvd mer enn... Jeg har ikke hatt noe liksom, konkurranse på det, men jeg vet at jeg har klart det, men da er jeg sliten etter det. Det er veldig bra, da. Det er veldig bra. Ja, det er veldig bra. Mm. Nei, skal jeg si persen min, eller skal jeg si hva jeg tror jeg klarer nå? Det er to forskjellige ting. Persen. Ja, det er også rundt 30. Ja. Ja. Flinkere, det er veldig bra. Men har ikke på en måte ikke så mye å si hvor mange man tar sånn... I forhold til andre mennesker, det jo, man kjemper jo mot seg selv. Ja. Det er helt sant. Det jo det som det viktigste. Det helt sant. Men jeg føler jo, eller jeg opplever jo at den idrettsbakgrunnen som jeg har, henger på en måte litt sånn fortsatt igjen i hvor jeg sterkest. For jeg absolutt ikke sterkest i armer og skuldre i forhold til at jeg faktisk går på lengde eller pekk. Jeg mye sterkere i lår og sete. Ja, ja, ja. Ja. Så der er jeg, så type knebøy og markløft og sånn er jeg fortsatt mye sterkere i da. Hva er favorittøvelsen din da? Markløft. Av markløft og knebøy så er det markløft. Markløft. Ja. Men jeg trener egentlig ikke så mange, eller så mye av de øvelsene nå. Jeg trener egentlig litt mer all around, holdt jeg på å si. Jeg trener, ikke sant? Ja, men jeg trener i hovedsak ikke maskiner. Jeg trener mest manualer og løsvekter. Men Henning, du da? Push-ups? Hva er din, ja? Det lurte jeg på. 85. Ja, oj. Ja, men det høres jo litt nå, jeg har jo snakket mye om trening før, og det jo noen av lytterne som ble lei av å høre om meg og Halvor trene, men jeg jo veldig glad i å trene, og trener jo hver dag. Ja, men 85 det er mye. Jeg tror ikke klarer det akkurat nå, men jeg tror alltid jeg har 50 inne. Det, men det sånn sommerprosjekt ofte å ta en mer hver dag, rett og slett. Men det jo ikke min egen push-ups-rekord som har vært det største i mitt PT-liv med angående push-ups. Det jo når mine kunder har klart sin første push-up. Ja, enig. Da har jeg ofte vært rørt, gøy, ikke det. Sant? For det så gøy. Og uansett så vi milevis unna verdensrekorden uten at jeg skal røpe noe mer om det. Ja, for hvorfor har vi snakket om push-up plutselig? Ja. Det fordi at du har en fun fact, Karoline. Jeg har en fun fact. Og det at verdensrekorden i push-ups på en time, hold dere fast, 3249 stykk. Ja, det... Satt av en australier ved navn Daniel Scali. Det 54 per minutt, eller cirka et hvert sekund. Det helt sykt. Ja, det sykt. Wow. Jeg må si at dine fun facts, Karoline, det jo ikke like morsomme som Halvor sine. men de jo veldig, veldig interessante. Ja, men jeg kan komme en tilleggsrekord der. Den ikke noe morsom den heller. Nei. Men jeg synes den fascinerende. Den nå husker jeg ikke helt hvor mange timer det var, men det var 5 eller 6 timer som rekorden på planke, å stå i planke. Og jeg har sett en video av han som gjør det, og han spiser litt underveis, og bytter litt musikk, og tar litt å drikke, og han står der, og står der, og står der. Ok. Og de fleste av oss klarer jo ikke mer enn maks noen få minutter. Det er helt sykt. Det er også helt sykt. Ja. Men vet dere det, at planken, eller isometrisk trening, statisk trening, er med på å redusere blodtrykket? Ja. Det ny forskning. Nettopp. Men vi trenger ikke å gå for 5-6 timer. Det er greit med et minutt eller to, avhengig av hvilken form det er i. Veldig bra. Vi nærmer oss jo slutten på dagens podcast. Er det noe som vi har glemt å snakke om når det kommer til tema trening i overgangsalder? Ikke som jeg kommer på, men lytterne våre kan jo henvende seg til vår Facebook-side Et Fett og komme med sine spørsmål, enten det gjelder overgangsalder, trening, kosthold i forbindelse med det, eller helt andre ting. Ja. Så der kan de komme med ønsker om og innspill til temaer de vil vi skal ta opp. Ja, så kanskje vi kan legge til Siv i gruppa, så kan hun svare hvis hun har tid og anledning. Gjerne det, absolutt. Ja. Veldig bra. Du, tusen takk Siv for at du kom og for at du deler og inspirerer som du gjør. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det har vært en glede å ha deg på besøk, og som PT selv, så må jeg jo si at hvis det noen som i målgruppen her, som tenker, jeg burde komme til gang med treningen, så vil jeg anbefale å ta kontakt med Siv. Hun jobber på Sats på Ullevål i Oslo. Tusen takk, det var veldig hyggelig. Skal bare mangle. Det kjenner du meg. Jeg jo bare glad i å liksom fasilitere aktivitet, kosthold og trening for lytterne. Og så sier vi tusen takk til deg som lytter på. Vi tilbake neste uke med et nytt spennende tema, og da har vi en boklansering på gang, faktisk. Spennende. Så med det så sier vi takk for oss, og ha en riktig fin uke. Takk for at du lytter på noen episode med podcasten Et Fett. Dersom du interessert i å lese mer om livsstilsendring, gå inn på Rode-magasinet på rode.com.
Vil du stille oss spørsmål som vi kan diskutere I en episode, ikke vær redd for å sende inn på Facebook eller Instagram hos Rode. Til neste gang, vi høres.